På øvste kleiba har jeg bygd mi hytte. Høgt ovan bygda med si grøne skål. Og der går dagene til liten nytte om en skal mæla med de vises mål. Her skapes lite av den dyre mynten som Vera spøler på sin mammonsrock. Men står jeg kongelig på øvste pynten, så ser jeg likevel at jeg har nok. Det er sommeren 1985, og Hans Hyldbakk har nettopp fylt 87 år. Kleivakongen blir han kallet, og fremleis har han den kvasseste penna i bygda, både når det gjelder prosa og poesi. Et langt liv har han vigd til historie- og slektsgransking på Nordmøre. Men først i den senere tida har Hans Hyldbakk fått takk og lønn for dette verdifulle arbeidet. Et minnesmerke har han også fått på selveste rådhusplassen i heimbygda Surnadal. Det var så det. Det var 1937 vi flyttet her. Så nå har jeg snart vært her i 50 år. Før jeg begynte å skrive bygdebøker, så får jeg som agent for Moss Bomulls Veveri. Da ble jeg godt kjent med folket på Nordmøre. Og senere så tok jeg å skrive bygdesoget, gars- og ettersoget. Rindal og Sundal og Oskar, Tingvold og Frey. Det er notert ned alle plassene der jeg overnatta. Og det er 235. Det er ikke mange som kan vise opp. Det er et bilde fra den gamle Sundalsøra. Og det var grunn den første inspirasjonen som fikk til å skrive husmannsboka. For mye til å se huset som brann opp nede på øen. Enn i 2038.
Jeg var kommet over på bygden. Og så fikk jeg lyst til å se hva far kring bygda. God dag, Hans. Hei, god dag. Det var gøy til å se deg til kjent døra. Du er vel velkommen. Takk skal du ha. Ja. Alle i Surnadal og de fleste på Nordmøre vet hvem han Hans er. Og mange blir varme om hjertet og kjenner seg att når Vårsøg blir spillet i radioen. Om bygdebøkene er selve livsverket, så er det diktene Hans Hyldbakk er mest kjent for. Gjennom komponisten Henning Sommero har diktet hans nådd langt ut over Surnadalen. Jeg minnes du gikk med isforr og flaum over alle gjer. Men nå har jeg stengt deg inne, og tagall er aldri fer. Men ennå fra opphavskjelder, du syng mot ditt mål og med. Du søker deg ut mot fjorden, for der finner du frålandsfred. Men ennå i stille høler, du kve om en draum som var. Og ennå på kvite ører, du gjemmer mitt fotefar. Vi renn imot same osen, men du er så haustlig klår. Mitt hjerte fikk grønske i seg av sakna i ungdomsår. I kveld vil jeg stå på melen og menge meg mildt med deg. Det kviskrar slik trøyst ifra deg når livet fra Draumland dreg. Ja, ja. Lager en melodi nå på et dikt som heter for Breimostjena. Breimostjena? Kommer det av det? Ja, den kommer vi, ja. Det brinner ei sten opp i svarte sala. Hun står og lyser kvarløs i natt.
Og folket ser ho fra bygda dala, når vinterkveldsnoen kjem yla natt. Da stansa innkvann og står og glyne, og glemmer som tid at det dem skjer. Er Breimo bussin, så sitt og syne, si fattig stjen oppi haug og her. Ja. Og det er ikke akkurat noe fattig stjen oppå her nå lenge. Nei, det er noe. Ja, men her var det en fin melodi. Ja, vi skåla for den. Det må vi gjøre, ja. Ja, du tør ikke kjenne hva som venst nå. Ja, det blir jo ikke så populært som Vårsø, kanskje. Men jeg vaknet her i morgen, da lå vi jo drømt. Og nå så kjæringtull. Jaha. Drømte om kjæring, altså? Ja, tullet meg borti nå slags, så ikke kommer fra. Ja. Da var jeg så glad jeg vaknet. Så kommer han kvelden da, med stille stunder, og tanken knyter seg til rim og ord. Jeg sier til Sannar, det er rent et under, hvor alt har laget seg for meg på jord. Når lampa slokner, ser jeg skog som svager, i sakte vindsøg gjennom nål og bar. Og himlen smiler etter gode dager med sommerblåne midt i januar. Og klokka tikker inn i stille timer med syndfri sæle jeg som god natt. Ja, det er underlig hvor allting rimer for den som riker på den høgste knatt.